Bæ, lille lam, har du ull? Ja, kjære barn, jeg har kroppen full. Søndagsklær til mor. Penitentia. Og dåperstrøm. Penitentia, what? Lillebror. Jeg husker ikke mer av teksten her og nå. Tenk det. Jeg vet ikke hva jeg synger om akkurat nå. Men jeg vet at vi har det veldig bra her sammen hos Alex på en fredagskveld. Vi drikker mye øl, og vi spiller mye tull. Og vi røyker og røyker til ingen